Mr. Nintendork. Skal vi se her. Sånn er det man gjør. Nei, sånn. Yay! Klarte det. Shit, en av delay på commentary og gameplay. Det er bare jeg som er treg. Da er det jo ikke vits med hype commentary der. Hvis det er delay på commentary og gameplay. Da er jo... hvor ble chatten om det? Bare helt her, bare fremlig. Ja, noe sånt. Battlefield. Skal vi se hva vi ser her nå. Og vi ser Sheik fra Mati, han snakket tidligere i dag om at han hadde lyst til å spille Sheik fordi han var redd for SD What? Hele tiden. Ok. Han hørte han SD'en med Sheik hele tiden, så han ville ikke... Men Sheik, har han mest erfaring med Sheik da? Du spør om han trenger det da, når Sheik er så god som jeg. Ja, han er jo Sheik med en, så vidt jeg vet. Er han det? Ja. Ok. Han hørte Luigi, ikke, så jeg... Ja. Nei, så snakker vi litt med han før turneringen da, du sa, men... Ok. Var liksom nesten nervøs for å spille Sheik, så... Han har noen greie punisher her med Nintendo, ikke det gameset her, men... Åh, så faen den der spekken inn, nei! Hva? Og rekker han bare jobb, var det som var greia? Eller hadde han feil vinkel, eller... Jeg vet ikke helt, kanskje du fikk inn en stage break der, eller hva det var, altså... Nei, for han treffer vel ikke på den andre downeren, eller gjorde han det? Nei, altså, da kunne jo... Teorien Sheik recovere igjen, da, hvis han hadde truffet det. Nei, jeg vet ikke, hva... Jeg tenker at, ok, nå er det sikkert et jobb. Så nå er jeg down with that situation, ok. Ja. Ja. Det ble en kill i hvert fall. Ja, så ble det litt mye hopping og dodging rundt her. Ingen som treffer en annen, men der fikk han en down smash. Går inn for en grab dog for Nikkel. Men... Ja, solide punishes all day. Den der backer, den treffer jo folk om de er helt nede på backen, så... hoppet du akkurat unna den forhånden, det kunne vært dangerous. Så får vi se om det kommer en curb i siden nå. Det er litt sånn Nintendo-strategy. Åh! Og så backdrop! Nei, går det ikke an at det var sånn suicide med backdrop? Nei, det går vel ikke dette. Det tror jeg. Ok. Og der er det jo nesten ingen som bare curb, så... Aaaaah! Men, get up! Hard read. Og nå er det i hvert fall godt mulig for en Kirby-side. Nei! Der kom Kirby-siden, ja! Nei, effen ut! Nei! Ok! Hva skjedde der? Jeg så bort fra skjermen og trodde det var over. You must recover! Marty has learned the lesson. Jeg trodde han skulle bare ta han helt med der, men... Ja, nå spiller Nintendo jækla bra og safe. Han må bruke masse save moves og bygge opp... prosenter her. Og så blir det en til Kirby's side. Åh, nei, en til... Prøver du seg på en til Frekkes? Skal vi se her. Ja, du skal ha litt mye til for å få comeback her, ass, men... Åh, hit him with the... Ja. Mekka... One turn. Alt. One turn. Ja, smash 4. Nu. I dag. Ja. Skal vi se. Vi må... gjøre sånn her. Var det bare best av tre der? Er det best av fem, eller er det bare winners? Åja, ok. Sorry. Så det var... Du vant rett og slett Nintendo den gangen. Ja, gratulerer til Nintendo. Eller sette seg ned igjen. Ja, for han vant, så da kommer han videre i Lusus, så da fyrer de opp den kampen, ser du det? Ja, da er det Zati som satt seg ned der. Ser sånn ut. Er det kult? Så da er det... Ja, dette ble en interessant match. Skal ikke skrive det i chatten? Og så må vi vel gå... Bare gjøre sånn her. Minus og minus, ok. Sånn. Skal vi se her. Det blir rett nå. Der er de. Vi ser Corrin igjen. Nei, hvem er det Corrin nå da? Zati har sagt at han skal spille kun Corrin denne turneringen, så... I don't understand anything. Corrin har...
Bra backer har jeg hørt. Don't talk to me about the corn. Du er nødt til å se på han, sånn, han er jo begge deler, hva man vil, men... Whatever you wanna call him, da. Ben. Call it. He she. Og for what er... Ja. Så den der han her på pumpen, da. Shit, det er jo oransje geit nå. Ja. Sånn mountain goat. Drage geit... ting... Nei, geit. Det er bare geit. It's only goat. Ok, geit. Fair enough. Med vinger. Ja, ok, nei, det er ikke bare geit, det er sånn geit-hybrid-esel, det er det. Ok, det kan man komme med. Ok. Ja. Skilde er bra, oh, shit. Der, men får du ikke noe ut av det? Vet du hva, den kula, er det like lang startup alltid, eller holder du liksom og så slipper? Du holder den inne. Så... For det ser liksom ut som han alltid charger den helt opp, så det er liksom ja. Vanskelig å vite. Nei, du kan få en sånn... Ja, men den var litt kort der, altså. Ja. Ja, ok. Og så er det hvis, altså, hvis du la den nesten fullt, men ikke helt, ja, det, så får du ikke denne biten etterpå. Ja, ok. Og det gjør at du lettere kan få follow-ups. Ja. Men det er en ting jeg ser med gameplayet til Nintendo, da. Det er en ting han har skjønt, så det er mange andre som ikke skjønner. Det er at det er bare... Når motstanderen ikke er på kill percent, da bør du bare gå for safe moves for å bygge opp... prosenten, ja. Og så, når de er på kill-prosent, da går det på sånne ting. Da går det på sånne ting. Så jeg tror nok det er mye av grunnen til suksessen. Er det Winners Finals her? Nei. Jeg er Winners Finals, det er den. Ok. Så den skjer jo på et visst tidspunkt. Det står bare Losers Bracket her. Dette er Losers Bracket. Ok. Et eller annet Losers. Ja, jeg gidder ikke opp til. Nei, men for... Det er ikke Winners Finals her. Somewhere in Losers, jeg vet det. Vi vet ikke engang. Men siden det er best of fem, så er det vel Losers Semis. Sikkert. Ja. Det vi vet i hvert fall er at Satik tok et stokk tilbake nå. Nå er ikke det, ja. Nå er det jo pluss... Nå leder jo han plutselig. Ja. Ja, det er close game her. Jeg ser Satik er jækla flink med her. Det er rett og slett spacing med den forvurderende. Det er noe han har skjønt igjen. Så der var den ikke så veldig ladet opp neutral beef, ja. Ja, det også, ja. Det var instant, ja. Power shield hadde vært til, vet du. Jeg kunne sikkert hatt en bedre punish der, men... bedre med punish enn ingen punish, i hvert fall. Ja, all damage er damage. Ja, det er det, vet du. Han var jo ikke på kill prosent heller, altså. Nei. Oi, der kommer den... Du kom jo out of nowhere, så drep han på den prosenten! Hva er det? Det var et spill! Åh! Og det var også... Hva skjer med? Jeg tror det er en forward smashen det er, som... Hva er det vingegreiene da? Det er backer. Du får en sånn boost i retning av... av backeren til Corrin, så det er en sånn spacing tool. Jeg lurer på om det er en forward smash, om du kan angle den sånn at du kan liksom peke mot backen. Jeg er ikke sikker, jeg har ikke prøvd det. Nei, jeg får godt sett det enda i hvert fall, men du ser jo et sånt type moves. Jeg tror det er en forward smash, enten den eller down smash. Ja, backeren, da flyr du litt til CEO. Ja. What? Det er jo også faktisk, det er et av smash-sakene alle vet ikke, et eller annet som har faktisk hitboxen mens du lader den. Så du kan charge. Hitbox mens du lader den? Ja, du kan charge et smash-angrep. Jeg håper det er masse lag da, Evan, men... Så... masse range. Men det jeg lurer på hvis Nintendo taper den gamen der, om han da bytter til Donkey Kong, for det er jo den han har, det er jo Donkey Kong han har i backpocketen da. Jo, han har vel også en Zero-suit liggende. Har han det? Jeg har aldri spilt mot Zero-suiten hans. Diddy Kong spilte han jo i begynnelsen. Ja, han har lært meg litt på akkurat den delen. Ja, kult. Men du spiller jo ikke så mye Diddy Kong. Gud, den backhand er jo genial, eller? For en smash der. For hvis du bruker den, så flyr du jo vekk, og da kan jo ikke de slå deg igjen. Ja. What is this? Oh! Skal vi se her. Ja, det er... Oh! Nei, ohohohohoho! Gjør bare seg der. Hva? Anything can happen. Ikke noe follow-up, men... Anything can happen. Anything can happen at GG Baggan. That's true. Bortsett at jeg vinner kampen, jeg kan ikke skjønne det. Må du gi deg. Self-loading. Åh, nei, du kunne reagert med nebbi der. Hadde, nei. Denne jabben der, altså. I don't even know what's going on there. What?
Må ikke det punish? Kan vi også snakke om det smash attack, sant? Det blir nett, da. Nei, du må ikke slappe for lenger det, Nintendo. Da kunne punisha. Ok, bra at det ikke er en dash attack som dreper for Nintendo. Ja. Spiller... Oh! Ja, de har stakket ned over! Det skulle okay, akkurat okay. Nesten gang. Nintendo spiller veldig safe nå, men det startet litt for tidlig. Nei, jeg forstår ikke hvorfor han skulle gå for en dash attack på den avstanden der. Det tør jeg ikke å si. Jeg våger ikke på oss da, og... Det er ikke sikkert... Det var intentional, men det... Neida, for all del. Men det var en veldig fall, merkelig spacing for den dash attack. Det var... Ikke en bra option, enten han ville det eller ikke da. Nei, det gikk ikke som vanlig. Det ser ut som at han ble drept. Vi går litt til Battlefield. Battlefield, ikke noe karakterbytte, så... Jeg lurer på... Det er vel ingen av de karakterene her som har så veldig bra oppover triks. Sånn at de kan dekke plattformene. Eller har de det? Det er helt sent at Kirby har i hvert fall ikke det, men det spørs om Corrin har det, og da... Corrin tror jeg kan med faktisk oppe igjen gjøre en god... Åh, what?! Der! What?! Så det er sånn som det kan du ikke, ja! Og... Det er vel litt den nye character-cursen, at folk er ikke helt vant med de nye characterene enda. Ja, men det en Nintendo player var god til der, er jo å holde ledelsen når han først har han da, så må vi få se om han... Ja. Men igjen, forrige game, det tok jo... Så hadde vi tilbake det vi skjedde, så... Og holdt presset opp i hvert fall, så... Ja. Racket opp damage, så... Har jo det med stokket til gode der. Den fikk han mye utbytte av mot Mati, men... Funket ikke like bra mot ja. Sati. Lov å prøve! Chaser ned den rollen der. Jeg tror han har... Begynte å forstå litt fiske av etter rutiner til... Den er jo så kjapp og så lang! What is this? Oh! I don't get it. I don't get it. Men ja, it's our video game. Vi liker det spillet. Ja da, vi gjør det uansett om det er litt merkelig av og til. Kom da! Hva får Kirby da, hvis han suger opp under... Ja. Får jo vel antagelig den kula. På en eller annen måte. Ja, det er vel det. Får jo hele kula. Åh, drage... Vi treffer nesten med nål igjen. Åh, punish it! Det er noe labre punishes, ass. Ja. Det er kunnet, sant? For eksempel det er kunnet. Den var ikke... Den var ikke... Åh! Kirby dodging all the... Pointy... Blir det kill, tror jeg? Nei. Det blir nok ikke det. Nå skal jeg legge litt mer prosent her for at den skal ta det. Er det en smash? Oh, shit! Nå har han jo to stopp ledelse. Ja, se hvor lenge den varer. Får på litt prosent nå før han blir drept, så er det i hvert fall velstand her for Nintendo. Bra space der, ser til. Nei, Kirby overlever faktisk. En liten ballong som bare flyger inn. Våger seg med en frekk Kirby side. Nei, han prøver ikke engang. Ja, det er jo alltid en fare for det. Han sparer sikkert den til en gang når han er i nød, tenker jeg. Nå har han utrosset en god del hos her. Ja, jeg fikk nå 50% på han før han dør. Det er... Så det er jo kjempebra. Ja, du er et stokk og 50% opp. Da er det jo sånn som en god situasjon. Der prøvde han å ha en redan roll. Det tror jeg han har lært av meg. Se der, ja. Det tror jeg han har stjålet av meg, ass. Nei, jeg bare tuller. Åh, what? Opp igjen til Corrin der. What? Det er en så merkelig grunn av det. Det er litt mye smash i sammen for Sati, for som... Ja. Akkurat sånn som han spiller der, med neutralers og sånn. Det er sånn han må gjøre og bygge opp prosenten. Han spiller kjipt, og så begynner det å riske han og... Faktisk har han på litt prosent. Nei, han har sykt bra spacing. Ohohoho! Ja, den gamen her kan gå hvor som helst ender da. Ja. Får han en sånn der en Tone Rose... forward smash, så... Prøver seg der, England er der. Så det går tydeligvis han. Han er så flink å chase ned de backrollene, men Sati er litt predictable når man er backrollene, altså. Jeg tror nok Nintendo har skjønt et eller annet her. Som jeg sa at de ikke har tilpasset seg til enda.
What, dreper den? Det kan drepe. Ja, for den så ut som var rett for drept også, det begge var bare på 100, så. Jeg tror det litt mer prosent på det der, så, så er den tror jeg kill tror for Corrin. Oh, det kunne gått gære i. Oh, opp til der, nei! Come on, Sati, you got this! What? Åh, ikke nok der. Åh, gå! Åh, da gikk han for en frekk, ass! Prøv det! Åh, støkk han i tål, ass! Der! Forsvant det, stopp til, nå er det... Åh, så fikk han i smasher, rett i assen! Der! Nei, ja, det var litt... Han bør ikke gå for sånne hard reads nå, altså, når han har den delen, ja. Skal bygge litt mer prosent. The goat lives. For tingen er nå, når han har brukt den upthrowen en gang, så blir han svakere neste gang. Jeg vet ikke, jeg vet ikke om han blir svakere andre gang, faktisk. Men, men det er det som er dumt å bruke. Du har tid til å pømle litt der også, antagelig. Ja. Muligens for killen. Ja, jeg kunne det. Men er det nå han kanskje brukt opp upthrowen sin for noen sekunder? Men nå tror jeg nok upthrowen er good igjen da, til kill. Men det så ut som han prøver å lokke han til midten nå, sånn at han får upthrowen på toppen der. Åh, den gamen her kan gå hvor som helst! Det var tre stocks til en i stund, men... Ja, det var tre stocks til en! Den tiden er ikke... Åh! Men Sati har bare spilt jævla smart! Ja, og har holdt seg i live ganske kraftig også. Åh, da kom den back here position, så han har vært så flink på tidligere! Der sa den! Det er en av de beste gamesene jeg har sett, tror jeg. Den bølga, den gamen der. Nei, det var dritbra. Skal vi se her. Rip, rip. Så. Skal vi se her. Vi må se om noen av disse karene bytter karakter. Jeg synes ikke de burde bytte karakter, for dette var så jevnt og så underholdende, og så god matches. Sati har sagt han skal kun spille Corrin. Ja, men da ser du de fortsette det, hva vi sier. De går til map-screenen her. Skal vi se hvor de går til nå, da. Jeg kan ikke stages. Ja, det er jo Sati som velger nå. Ja. Og jeg... Hva hadde jeg vært? Hadde jeg vært for mot Kirby? Jeg vet ikke engang. Ta det til Kirby's hjemmebane der. Strengt tatt. Men jeg tror ikke... hun har vel ikke så god horizontal recovery. Hun har jo det. Hun kommer seg langt horizontalt. Jeg vil jo tro, altså, det hun har som kan jo... Så vidt jeg har sett, så går det an å bruke... Side-B-en til å på en måte... Stikke seg inn i veggen. Åja. Ja. Og det er jo sånn, altså... Sånn Omega Stage med flate vegger eller sånn. Men jeg vil uansett tro at Kirby har bedre horizontal recovery enn Corrin da. Det vil jeg tro, ja. Det er jo som regel de karakterene med best horizontal recovery som vil gå til Dreamland. Sånn er det i hvert fall i Millie, jeg tror det er sånn her. For den stagen er så brei. Få se om det er i chatten vet noe. Chat! Vet dere om noe sånn brei om Dreamland er brei i Smash 4 også? Oppe er super armor, det... Får man vente til de... Visste jeg ikke. Får vi se. Skal vi se her. Åh! Oh, her kommer den ekstremt lange nåla. Den er så drei. Downsmash med alle som er ute begge sider. Åh, prøvde seg på en cheeky cheeky der. Counter der. Er det counter? Det er en counter, ja. What? Det er sånn... Counter blir til en drag... Men Force-smashen er treig da, når han... Hadde Acelliate vi fant ut at Corrin da. Hæ? Hadde Acelliate vi fant ut at det var... Esel... Nei, Geite-esel. Geite-esel, ok, ja. Det er viktig å ta det rett. Det er riktig følge. Ja. Ja. Oh! Åh nei, du, det var ikke bra sweetspotter, altså. Kirby... Får ikke legend der. Rip Kirby. Chatten svarer meg ikke om Dreamland er en brede stage i Smash 4. Jeg kan ikke hjelpe deg med den, så... Nei.
får vi bare leve i vår ignorance. Starty er i gang med å rack opp litt damage. Kirby igjen. Skal vi se her. Men ja, om så dette er en bedre stage for Corrin eller Kirby, så ledende Starty med en hel grunn av det. Ok, nei, men nå, så lenge var det den ledelsen. Ja. Upthroat har det. Han, Nintendo går for alt for mye permosess. Han har det på 0% der, så gikk han for å slå tre ganger. Ja, det kan være, altså, det er litt autopilot, rett og slett. Må, ja, men da må du spille mot, ja, men du, hvis det faktisk skal gå an da, så må jo motstanderen ikke trykke på noen ting som helst. Mm. Så du kan jo bare spamme av og komme ut av det, liksom. Ja. Så... Jeg ser så frekk ut den der en forhåndtilten. Nei, forhåndsmashen som peker ned. Ja. Ok! Nintendog. Vet du hva? Det virker sånn at den Corrin som en karakter er lett å på en måte hoppe ut og slå. For at den hopper igjen virker jo ikke sånn. Ja, fikk jo en sånn kill mot Mati på det der. Ja. Men... Spesielt Kirby, han kan lett hoppe ut ja, og gjøre sånne ting meg, uten å dø. Spiller Dark Pit. Ja. Kan hoppe ut der og lett komme tilbake. Så. Ja. Nei, så det... Med to hopp og en... Det var en kill! Ok! Der forsvant det. Fikk vi å få svar på om han var en høy stage, eller var det ikke? Ikke så veldig høy den stage da. Så ikke som noe spesielt høy, nei. Så... Der, kommer bare forward smashen ut, og... Folk er litt for glad i den normal getupen i Smash 4, ass. Ja. Jeg føler bare uansett hva jeg gjør med getup, så blir jeg straffet for det, så... Skal jeg gi deg et tips? Ja. Nei, ikke på streamen, for... Ok, ja. Skal jeg gi dere noen tips? Nei. Dere trenger ikke tips. Det er jeg som trenger det. Og... Alle trenger det utenom Kjell. Kjell, jeg vil ikke du skal vinne meg. Åh, shit. Ja, det er på siste sak der. Losers runde 6. Losers runde 6, ok. Skal skje. Hva er det man skal forendre på? Det var et eller annet losers semis. Det er ikke det. Round. Losers runde 6, var det du sa. Nei, jeg går vel kanskje gjennom semis. Nei, det er ikke semis ennå. Har du fulgt med på de kamperne her, eller? Jeg har ikke fått så mye tid. Nei, de er jækla jævpjulene Nintendo sa til her. Altså, en eller annen satt, og så... Åh, ja! Har du Nintendo-ledelsen her? Kan gå begge veier der, fortsatt, altså. Åh, what? Blir ikke overrasket hvis... Åh, kommer den der en Tornerosen? Shit. Blir ikke overrasket hvis du ser det her gå til en... Back air, oh. Game 5, altså. Det... Dette kan gå hvor som helst. Tror jeg fort vi kan se. Det... Katta. Hæ? Ok, I know. Sånn meg, jeg. Okay. Jeg bare sitter her. Jeg sa at jeg har satt seg helt inne i Corrin her, ser jeg. Ja, nei, han er... Åh, det var nok! Nintendo kan juble! Det var en av de closeste kampene jeg har sett noen...